Da skriver vi 4. januar 2016. Det er på høy tid å starte fiskeåret. Årets første tur går til Skogseidvatnet i Fusa. Her vokser røyene seg kjempestore. Forhåpentligvis er de på plass inne på varpene. Og da kan dette bli en veldig bra dag. Vi får se. Da skal vi starte fiske. Det som vi gjør da, er at vi fisker med blink og maggot i utgangspunktet. Balansepilker og den slags fungerer veldig greit også, men maggot det er den jeg liker best, så det er jevnt over, jeg mener. Sånn som dette ser en typisk røyrig ut. Blinker i forskjellige størrelser. Dette er en sånn mellomstor en. Kobber og refleks på ene siden. Rød og hvit på andre siden. Har vi en liten fortom fra blinken. Ned til kroken. Som nå er egnet med rød og hvit maggot. Har vi en waterlight. Som blinker rødt innimellom. Når han er i kontakt med vann. Også en liten halvmeter over blinken. Har vi en opphenger. Også den egnet med maggot. Ja, nå kjører vi stor fisk. Sikkert flere hundre gram. Få opphenger. Litt større. Årets første fisk. Ja, det er jo turens første fine plass. Nettopp kom til havet. Sånn ser den ut. Her har du skogseilrøye. Det er bra. Den tok den nederste kroken, ikke opphenger. Rød og hvit maggot om med noen sure utslaget. Han må få gå litt oppi håven her. Kommer seg til hektene igjen. 2,5 med håv, så da er han vel 2 blank cirka. Dessverre en liten røye, 400 gram, maks, få opphenger. En ny plass, en rognut også. Ja, nå fikk vi en liten ørret på røyefiske. Dukker opp sånn innimellom. Ikke så mange ut av dem. Han får
veldig stor ørret. Det er funnig. Men på, nå på vinteren er ikke det... Ikke ørretten som mest aktiv. Men nå er det visst noe annet aktiv. Det er mye store øye i skogsheden, men ikke alle sammen er like store. Da var det dagens siste fisk. Nå er vi på vei hjem igjen. Årets første fisketur ble slett ikke verst. 20-tals røyer, de fleste under halv kiloen. Men en fin fisk på to blank. Jevnt over en iskald dag. 6-7 minusgrader pluss 5-6 sekundmeter med vind. Det blir fort kaldt når en er ute på vannet. Men såpass må en tåle. Røyene har begynt å sige opp på varpen, men det har ikke tatt helt av enda. Noen store fisker som var oppe og viste seg, sånn som de pleier å gjøre det i skogsheid. Ellers så var det et par greie slag i blinkene som kan ha vært større fisk. Brukbart fornøyd med årets første tur. Flott vær. Iskaldt, men sol og... Ja, i det hele tatt god stemning. Hvis dette skal bli et forvarsel på året, så tror jeg vi har mye gøy å se frem til.